Så her kommer flytende oksygen inn, inni det hullet der. Og her på andre siden er sensor, trykkssensor. Og så går den sånn da. Så det er selve oxidizer path. Der kommer fuel line, som man ser her. Trykkssensor, pressure reducer her. Sånn. Legger merke til hullforskjellene. Det er da oksidanthullene. Ja, oxidizer-hullene. Og det er fuel-hullene. Og så her er det da begynner combustion chamber. Ja.